Ok, prøv å se til høyre. Der. Skru av lykta. Gå bort. Skru på lykta igjen. Hvor mange skru av lykta? Ja, nødvendig. Ta snu deg litt. Helt rundt. Ta snu deg. Bak deg. Gå bort til huset der borte. Litt til høyre. Jeg så det. Er det noe der borte? Venstre. Bra, Tim. Ta så stille litt. Så bare snur deg rundt. Her står den. Det er modig. Du kan spille, jo. Søren. Ta på meg. Her står den. Kondo, jo. Helt sånn rolig og imponerende, Tim. Hvor mange ark har du nå? Nå er det ett ark. Synes du det er gøy, eller er det kjedelig? Kjedelig. Ikke spennende engang. Skal jeg vise hvordan du løper? Nei. Så stå stille. Så helt stille. Ikke ta på musa engang, bare stå. Slipp opp. Bare se hva som skjer. Se ned i bakken. Helt ned i bakken, ta musa ned. Så bare slipper vi opp, bare ha en sånn, se hva som skjer. Nei. Er det
Jeg er redd for Tim. Ja, det tror jeg også. Nei, ikke han der nede. Du hører den. Kom fra der dumme monster. Neste gang spiller vi SCP. Hva er det? Jeg er sånn der. Skal du prøve å ta mannen da? Hæ? Fienden? Hva tror du skjer hvis du går bort og slår den da? Tror du det går an? Ikke. Hvis du finner den, løper bort den. Uten hender. Prøv å finne den. Prøv å gå litt da. Han finner deg. Hvis jeg finner den, skal jeg prøve å se om den har en lapp. Se om den har en lapp på seg. Så skal jeg trykke. Kom igjen, de feite monster. Kom fram. Er det noe der? Der var den. Gå bort igjen. Der? Der, gå bort Der, ja. igjen. Bra. Bra spilt, Tim. Bra. Hva synes du? Kjedelig.